Hei og velkommen til webinar om ytringsklima i arbeidslivet. Den 10. november i år arrangerte Arbeidstilsynet et webinar om ytringsfrihet og lojalitetsplikt. I dette webinaret, som dere kan se i opptak her, lærte vi at arbeidstakernes ytringsfrihet strekker seg langt, og at arbeidstakernes ytringsfrihet er nødvendig for at vi skal leve i et åpent demokrati. Samtidig er det sånn at selv om arbeidstakerne har både lyst og lov til å ytre seg, så er det ikke alltid de gjør det. Hvorfor og hva kan vi gjøre med det? Det er det som er dagens tema. Så den neste timen skal vi bli kjent med begrepet ytringsklima. Hva betyr egentlig det? Vi skal se på hva som kan bidra til å få et godt ytringsklima på jobb. Også leders betydning for dette. Og vi skal høre hvordan det står til med arbeidstakernes ytringsfrihet i Norge i dag. Med meg i studio har jeg forskningssjef i Fafo, Sissel Trygstad, første amanuensis ved Universitetet i Sørøst-Norge, Mira Sunagic, og jurist i Arbeidstilsynet, Hanne Meldal. Dere vil også få noen betraktninger på video fra ansvarlig redaktør i Fagbladet Fontene, Solfrid Rød, rektor ved Universitetet i Stavanger, Klaus Moen, og hovedverneombudet på UiS, Erika Torgersen. Men la oss begynne med et av videoinnslagene. For ca. 4 uker siden fikk jeg vite at Fagbladet Fontene nettopp hadde gjennomført en undersøkelse blant tillitsvalgte i fagforeningen FO, og at de jobbet med et temanummer om ytringsfrihet. Dette temanummeret kom ut faktisk i dag, og FO organiserer barnevernspedagoger, sosionomer, vernepleiere og velferdsvitere. Undersøkelsen til Fontene går rett inn i det vi skal snakke om i dag, og jeg dro derfor på besøk. Dere skal nå få møte Solfrid Rød, som ansvarlig redaktør i Fagbladet. Bakgrunnen for undersøkelsen vår er at vi opplever ganske ofte at ansatte i velferdstjenestene er redde for å stå frem som åpne kilder i våre saker. Og helse- og sosialarbeidere de har jo en helt spesiell kunnskap om tjenester som mange andre har liten innsikt i, som for eksempel barnevern, rus, rusomsorg, NAV og tjenester til utviklingshemma. Og dette er jo tjenester som er offentlig finansiert og som vi bør ha en åpen debatt om. Og fagfolks stemmer er jo viktig i den debatten. Så når vi har merket at de på en måte vegrer seg litt, og de kanskje ber om å få være anonyme i saker hvor det egentlig ikke er nødvendig, så tenkte vi at vi hadde lyst til å finne ut mer. Så vi gjennomførte en undersøkelse blant de tillitsvalgte i fellesorganisasjonen. Et av spørsmålene vi stilte i undersøkelsen var: vet du hva du har lov til å si eller skrive om arbeidsplassen din i offentligheten? 1 av 3 svarer nei. Og vi tenker at det er et ganske høyt tall, siden det er tillitsvalgte som har svart. Fordi som tillitsvalgt så har du et spesielt ansvar for å si fra om kritikkverdige forhold. Og du har også et spesielt vern mot gjengjeldelse fra arbeidsgiver. Og som tillitsvalgt så må du også være forberedt på at du kan bli oppringt av en journalist, eller kanskje du må skrive en kronikk i avisa. Da er det jo ugunstig at de er usikre på hva de har lov til å si. 4 av 10 svarer at de har hatt lyst til å ytre seg kritisk om arbeidsplassen, men de har latt det være fordi de er redde for konsekvensene det kan få for dem. I denne undersøkelsen så hadde vi også noen åpne felt hvor folk kunne komme med eksempler. Og vi fulgte opp undersøkelsen med å ringe rundt til de som hadde sagt at det var greit. Bare som en sånn uformell prat, da. Og de forteller om ganske alvorlige forhold. De forteller at noen har opplevd at sjefen har ringt dem og bedt dem slette innlegg på sosiale medier når de har deltatt i en faglig debatt. Noen har opplevd at de har mistet oppgaver eller ansvar etter at de har ytret seg kritisk. Og noen fortalte at de mener da de jobber i tjenester som drives på en måte som de som fagfolk ikke kan gå god for. At det er andre prinsipper enn faglig standard som er styrende, da. Og de mener at det betyr at brukerne får dårligere tjenester enn de burde fått. Og de sier også at ja, dette burde vi burde bidra til å kaste lys over dette, vi burde stille opp i et intervju, eller vi burde skrive en kronikk, men det tør vi ikke. Og det er 20% av de tillitsvalgte i vår undersøkelse som sier at det er en fryktkultur på arbeidsplassen. Så alt i alt så tenker vi at det er ganske nedslående resultater, da.
Her hørte dere Solfri si at flere arbeidstakere vet at de burde bidra i den offentlige samtalen eller den offentlige debatt om dere vil, med den kunnskapen de har, men at ikke de tør. Så hvordan står det egentlig til med arbeidstakernes ytringsfrihet i Norge i dag? Sissel Trygstad i Fafo vil hjelpe oss med å svare på dette spørsmålet. Hun vil holde et 10 minutters innlegg for oss, før vi igjen alle samles rundt dette bordet for å snakke om ytringsklima. Vær så god, Sissel, og begynn gjerne med å kommentere videoinnslaget du nettopp så. Takk for det. Det kan kanskje synes rart at tillitsvalgte er usikre på hva de kan si og hva de ikke kan si i offentligheten. Men de er i ganske godt selskap. Advokater ved Arntzen og de Besche fant for noen år siden, gjennom å ha gått og sett nøye på dommer som er relatert til ytringsfrihet, at arbeidsgivers kunnskap om hva grunnlovens paragraf 100 innebærer er begrenset. Og det tallene til FO viser, det er nødvendigheten av opplæring og diskusjoner knyttet til arbeidstageres ytringsfrihet, blant arbeidsgivere og ansatte, men også i tillitsvalgsopplæringen. For det er ikke uvanlig at arbeidsgiverne begrenser ansattes ytringsfrihet i strid med grunnlovens paragraf 100. Dette ser man ganske tydelig dersom man for eksempel ser på saker som har vært behandlet av sivilombudsmannen. Det kan dreie seg om arbeidstakere som sanksjoneres fordi de har brukt sin rolle som fagutøver til å skrive et innlegg i avisa. Eller det kan dreie seg om arbeidstakere som benytter sin borgerrolle ved å gå i demonstrasjonstog mot kommunen de jobber i. I mange saker konkluderer Sivilombudsmannen med at represaliene som arbeidstakerne mottok er i strid med grunnloven. Og som dere snart skal få se, så viser analyser i norsk arbeidsliv at det kan være risikofylt å stille kritiske spørsmål eller uttale seg til offentligheten om kritikkverdige forhold på arbeidsplassen. Men argumentene for at arbeidstakerne likevel bruker sin ytringsfrihet er flere og tungtveiende. Det dreier seg om demokrati eller rettigheter som viser til betydningen av offentlighet rundt viktige samfunnsprosesser. For eksempel at det offentlige forvalter våre ressurser på en best mulig måte. Og for den enkelte ansatte så handler dette om viktigheten av å ha innflytelse på beslutninger som berører oss i vårt arbeid. Men så er det også et velferdsargument som viser til helse, miljø og sikkerhet i vid forstand. At grove feil i tjenesten rettes, eller at for eksempel skadelige produkter fjernes fra markedet. Og at feil og mangler i arbeidsmiljøet tas tak i og rettes opp. Men så er det også et effektivitetsargument. At arbeidsgiver får informasjon om ressurssløsing er viktig, og at feil som kan skade virksomhetens legitimitet på lang sikt rettes opp, og ikke minst for å forbedre kvaliteten i tjenesten eller produktet. Arbeidstakere som stiller kritiske spørsmål og ved behov varsler, er viktig for samfunnet, for brukerne, tjenestene, produktene og for arbeidsfellesskapet. Ytringer og varsling henger sammen, og det kan betraktes som et kontinuum. Sivilombudsmannen har blant annet uttalt at det ofte vil foreligge en uklar grense mellom hva som kan karakteriseres som en varsling eller andre ytringer med et kritisk innhold. Og grunnloven skiller ikke mellom disse ulike formene for ytringer. Her ser vi en figur der man i utgangspunktet kan si at arbeidstakere som varsler har en dobbelt beskyttelse. Vi er beskyttet i grunnlovens paragraf 100 og i arbeidsmiljøloven, der varslerinstituttet skal gi en ekstra beskyttelse når arbeidstakere som har vært vitne til ulovlige, uetiske eller kritikkverdige forhold på arbeidsplassen, varsler om dette til noen som kan gjøre noe med det. Men de av dere som har jobbet med saker som er knyttet til ytringsfrihet og varsling, vet at det er mange gråsoner.
Men når vi her i hovedsak skal snakke om ytringsfrihet, så er dette en rettighet som altså vernes av grunnloven. Selv om det selvsagt også er noen begrensninger, som at vi skal rette oss etter lovpålagt taushetsplikt, vi kan uttale oss som privatperson eller fagperson, men ikke på vegne av virksomheten, med mindre dette er avklart, og det stiller strengere krav til lojalitet jo høyere opp i organisasjonshierarkiet man befinner seg. Og du skal heller ikke uttale deg på en slik måte at du skader arbeidsgivers legitime interesser. Og så må man jo spørre da, hva er egentlig virksomhetens legitime interesser? Det bør være i virksomhetens legitime interesser å få informasjon om tjenestesvikt, feilprioriteringer og ikke minst ulovligheter. Men det bør også være viktig å få informasjon om arbeidsmiljøproblemer som for eksempel mobbing og trakassering, eller for stor arbeidsbelastning eller brudd på HMS-reglene. Og i utgangspunktet så er altså rammene for arbeidstagers ytringsfrihet vide. Men så er spørsmålet, hvordan står det egentlig til der ute? Vi har undersøkt dette flere ganger i løpet av de siste 10 årene, og det er grunn til bekymring. Ikke minst så ser vi det i denne figuren her. Vi har stilt påstander som er besvart av norske arbeidstagere på 2 ulike tidspunkter, og figuren viser i alle fall 2 ganske interessante funn. For det første så vurderer arbeidstagere i privat sektor sine ytringsbetingelser som bedre enn hva arbeidstagere i offentlig sektor gjør. Dette gjelder på begge måletidspunktene. Og det kan være flere grunner til det. Det kan komme av at forventningene er større i offentlig sektor når det gjelder ytringsrommet, og at man der har hatt større tradisjon for å ytre seg, blant annet om kommunale og statlige prioriteringer, enn hva som har vært tilfelle i privat sektor. Men det kan jo også hende at betingelsene rett og slett er vanskeligere i offentlig sektor. Og for det andre så ser vi at vurderingen av ytringsbetingelsene er endret til det verre i løpet av de årene som har gått mellom de 2 målingene. Og særlig oppsiktsvekkende er utviklingen i offentlig sektor. Igjen er det neppe en enkel forklaring på det vi ser. Men vi vet for eksempel at det har vært stor oppmerksomhet knyttet til ytringsfrihet i offentlig sektor i løpet av de siste årene, noe som kan ha påvirket vurderingene til arbeidstagerne. Men like fullt, i vår siste studie så svarer altså 4 av 10 offentlige ansatte at de er enige i at de risikerer å bli møtt med uvilje fra sjefen hvis de kommer med kritiske spørsmål om forhold på jobben. Dette er signifikant flere enn hva vi finner i privat sektor. Og det er også 4 av 10 offentlige ansatte som svarer at toppledelsen setter grenser for hva de kan uttale seg om offentlig av hensyn til virksomhetens omdømme. Og hvis noen lurer der ute, andre analyser som jeg ikke viser her, forteller også at det har blitt mindre virkningsfullt og mer risikabelt å varsle i løpet av det siste 10 året. Men tilbake til kritiske ytringer. I våre studier så finner vi en klar sammenheng mellom på den ene siden interne retningslinjer for kommunikasjon og ytringer, og på den andre siden arbeidstagernes vurdering av sine ytringsmuligheter. De som har slike rutiner vurderer ytringsrommet som smalere enn de som ikke har det. Og det stiller spørsmål ved rutinenes innhold. En statlig ansatt har sagt følgende om situasjonen der han eller hun jobber. Omdømmet vektlegges i slik grad at av etatens sentrale toppledelse at faglige vurderinger blir skviset. Og Sivilombudsmannen har ved flere anledninger uttrykt bekymring for utviklingen og ba eksempelvis kommuner om å rydde opp i den jungelen som finnes der ute i 2015. Og en gjennomgang av ulike rutiner viser at bekymringen er begrunnet. En stor offentlig virksomhet hadde for noen år siden i alle fall etiske retningslinjer der det sto følgende, og jeg siterer, under punktet lydighet: vi følger rettslige regler og etiske retningslinjer og retter oss etter pålegg fra overordnede, sitat slutt.
Sitatet er kanskje kuriøst, men viser like fullt viktigheten av å følge ytringsfrihetens kår i arbeidslivet nøye. Og et problem er at diskusjoner om ytringsfrihet ofte ender opp i en debatt om grenser, snarere enn å fokusere på viktigheten av at arbeidstagere bruker det handlingsrommet og ytringsrommet som faktisk er der. Og en toppledelse som tydelig signaliserer stor takhøyde for kritiske ytringer har betydning. Forskning viser at arbeidsgivere, uavhengig av bransje eller sektor, trenger arbeidstagere som sier ifra. Og det er også viktig at toppledernes ønsker og signaler bringes nedover i organisasjonen til den enkelte leder og til de ansatte. For en dårlig håndtert ytringssak er som ringer i vannet. Det har en klar nedkjølende effekt. Men å skape gode ytringsbetingelser der det å fremme kritikk uten egentlig er en del av normalen, det krever vilje, oppmerksomhet, opplæring, mot og en god porsjon hard jobbing. Takk, Sissel. Da har vi et godt bakteppe til samtalen vår, og jeg tenker på de tallene som du viste oss. Da sier jo det også at det er behov for dette webinaret som vi har her i dag. Og temaet for webinaret er jo som sagt da ytringsklima i arbeidslivet. Og selve begrepet ytringsklima, det kom inn i arbeidsmiljøloven 1.1.20. Og her ser dere også, ja, 1.1.20. Kan du fortelle litt om bakgrunnen, Hanne, til hvorfor dette begrepet kom inn i arbeidsmiljøloven? Ja, som du sa, i 2020 så ble varslingsbestemmelsene i arbeidsmiljøloven endret, og det ble også lovens formål. Og der heter det som står her nå, at lovens formål også er å legge til rette for et godt ytringsklima i virksomheten. Og bakgrunnen for det forslaget, det var litt som historikken som for så vidt også Sissel var inn på, at det var en evaluering i 2020 av varslingsbestemmelsene og ytringsfrihet i arbeidslivet, hvor også det ble satt ned et varslingsutvalg som kom med en innstilling i 2018, hvor de viste til da, at det var et behov for en bevisstgjøring og en holdningsendring om varsling og ytringsfrihet. Nettopp på bakgrunn av de resultatene som vi så da, at det var mange som ikke opplevde at det var på en måte ikke en stor ytringsfrihet. Og da kom denne bestemmelsen, og det er jo på en måte en lovens formål er jo på en måte arbeidsvern og vern av arbeidstakerne, så det er litt spesielt å få inn en bestemmelse som på en måte har mer samfunnsvernet inn, ikke sant? Men her ble det sagt at dette er først og fremst en signalbestemmelse, fordi at det skal være et ønske da fra myndigheten om å signalisere og anerkjenne ytring og varsling som noe som er ønsket positivt i norsk arbeidsliv. Og så kan vi jo lure på da, om, som Sissel var inne på, om det har det blitt bedre. Har på en måte arbeidslivet tatt signalet, og særlig arbeidsgiverne, ikke sant, som har det særlig ansvaret. Og det som Sissel sier nå, så er det er jo ikke godt nytt. Det har i hvert fall ikke blitt bedre. Nei. Og som jeg forstår også på deg nå, så det er jo heller ikke, det er også verden og meg sett, offentlig er heller ikke de som er best i klassen her. Så der ligger noen utfordringer, og jeg tenker det sitatet som du hadde også, det underlige sitatet, det er jo også å gjøre med tanker. Og jeg vet jo, Kristin, du har vel kanskje også et sånn rykende ferskt sitat fra en statlig virksomhet? Det har jeg. Da var det en arbeidsgiver som skrev til en arbeidstaker at der du ønsker å uttale deg en sak, sørg alltid for å involvere nærmeste leder. Det gjelder den minste sak, selv å trykke liker på et innlegg. Å vurdere om et innlegg kan ha betydning for vår legitimitet, må vi gjøre i fellesskap, hvor jeg lytter til deg, og jeg beslutter. Så vi har noen eksempler. Men holdt på å si, dette med ytringsklima, og selve begrepet ytringsklima, det er jo litt sånn fluffy. Og til det så har vi fått inn deg, Myra,
Hva betyr egentlig ytringsklima? Altså, hva ligger i begrepet? Takk. Altså, ytringsklimabegrepet refererer til ansattes felles oppfatninger, altså oppfatninger som deles og gjelder i arbeidsgrupper, type team, eller hvis det er en mindre organisasjon, organisasjon som helhet. Altså deres felles oppfatninger angående konsekvenser av egne ytringer. Konsekvenser. Så hva slags konsekvenser er det egentlig ansatte vurderer før de eventuelt bestemmer å si fra eller å forbli tause? Det første er at de tenker, ok, er det trygt for meg å si fra? Er det trygt å komme med kritikk, eller blir jeg straffet? For eksempel fryst ut fra mine sosiale fellesskap på arbeidsplassen. Det andre er, nytter det å si fra? Altså, hvis jeg sier fra, kommer noen til å høre på det jeg forteller om? Spiller det noen rolle, eller er det bare at nei, det er altså ikke noe som kommer til å skje? Og disse to vurderingene, disse to konsekvensene, egentlig henspeiler de to hoveddelene i begrepet ytringsklima. Altså, det første spørsmålet, er det trygt å si ifra? Det gjelder da den psykologiske tryggheten på arbeidsplassen. Hvis man opplever at det er trygt å si ifra, da er den psykologiske tryggheten høy. Det andre er nytte det å si ifra. Da snakker vi om ytringseffektiviteten. Det vil si, blir jeg hørt? Blir jeg tatt på alvor? Så her snakker vi ikke nødvendigvis om at man har en forventning om at hvis jeg kommer med et forslag, så blir det implementert. For alle forslag kan jo selvfølgelig ikke implementeres. Men det er jo snakk om å oppleve at man blir hørt og tatt på alvor, og at ytringer blir vurdert. Så oppsummeringsmessig da, så kan vi si at positivt ytringsklima omfatter at det oppleves som trygt for ansatte å si fra, og at jeg opplever at hvis jeg sier fra, så er det da blir jeg hørt og tatt på alvor. Du har jo på en måte snakket nå om et mikroperspektiv, altså ytringsklima internt på jobben, men hva tenker du om ansattes ytringer i offentligheten? Kan vi snakke om de samme bestanddelene da? Ja, ikke sant? For når vi forsker på ytringsklima og dette her kjernebegrepet som heter ansattes ytringer, så har vi i hovedsak hatt fokus egentlig på ytringer internt. Men så, hvis vi skal snakke om ytringsklima i forhold til eksterne ytringer, da er vi for så vidt inne på et nytt og tildels uutforsket felt. Men jeg kan tenke meg at den psykologiske tryggheten gjelder fortsatt. At det er viktig at ledelsen på arbeidsplassen, fra toppledere ned til førstelinjesledere, anerkjenner at det, i hvilken grad ansatte kan ytre seg, og at de anerkjenner og respekterer ansattes ytringer utad. Og at de har nok kunnskap om det ansattes ytringsfrihet og muligheter her. Når det gjelder ytringseffektivitet, da blir det litt annerledes. For ikke sant, ved eksterne ytringer, man henvender seg til et større publikum. Så effektiviteten er kanskje ikke fullt så gjeldende i dette tilfellet, men den psykologiske tryggheten, vil jeg si, det at det oppleves trygt å for eksempel skrive et debattinnlegg i avisene, at man opplever at man har støtte fra organisasjonen sin, og det er en respekt for det, for den type ytringer er kjempeviktig. Men da jeg blir bare litt sånn nysgjerrig. Hvis den tenker at den psykologiske tryggheten hos arbeidstaker er lav, og ytringseffektiviteten er lav, altså det nytter ikke å si fra, det skjer ingenting, slutter arbeidstakere da å si fra? Blir de stille? Ja, det kan hende at de forlater organisasjonen. Det kan hende at de begynner å neglisjere problematikken. Til og med neglisjerer og blir mindre interessert og engasjert i jobben sin. Det kan hende at de tenker, ok, nå har jeg forsøkt. Nå har jeg gjort mitt, så da bare følger de deretter lojalt uten å egentlig for eksempel kritisere og snakke så veldig mye om kritikkverdige forhold. Noen vil bestemme da å varsle utad når man har innsett at det ikke hjelper å varsle internt i organisasjonen.
Og det som er interessant, at noen vil kanskje også fortsette å stå i det internt i organisasjonen. Fortsette å forsøke å endre organisasjonen internt, si fra internt, og stå i det på en litt sånn internt aktivistisk måte. Men det er lite forsket på. Jeg har så langt lest, vel funnet en artikkel på den tilnærming. Ja, for vi har jo snakket sammen før dette webinaret i dag, da. Og da husker jeg du sa til meg at det kommer an på hvor lojaliteten ligger hos arbeidstaker. For eksempel hvis det er en lege eller sykepleier, og lojaliteten ligger hos pasienten, så vil du kanskje få en type reaksjon. Og hvis lojaliteten ligger til øverste leder, så blir det kanskje en annen type atferd, da, for å si det sånn. Ikke sant? Ja, det stemmer. Sissel, hva tenker du om det Mira forteller her? Er det noe du har lyst til å tilføye? Nei, det er jo interessant dette med ytringseffektivitet, og det ser vi jo egentlig det samme også når vi snakker om varslingseffektivitet, og vi vet jo det at det er som sagt vanskelig å trekke grensen på hva som er en kritisk ytring, hvis det er det vi snakker om, og et varsel av et kritikkverdig forhold. Det vi vet fra forskningen er jo at det er omtrent en halvpart som velger å ikke varsle om kritikkverdige forhold, fordi at, og da den viktigste begrunnelsen for det er en frykt for represalier. Sånn at det betyr jo at det er en taushets situasjon, hvertfall blant om det liksom er en individuell vurdering, eller om det er på en måte arbeidsplassen som fremmer en taushetskultur, det vet vi ikke så mye om, men det er vel trolig en kombinasjon av begge deler. Og så vet vi også at arbeidstagere som varsler og blir straffet for det, både selv sier, og kollegaer av varsleren sier, at de ville ikke varslet hvis de kom i en tilsvarende situasjon. Så dette her har jo en taushetseffekt på virksomheten. Og det samme har jo en ytring som blir sanksjonert. Altså de historiene om kollegaen din som ytret seg i avisen og fikk reprimande, det lever i organisasjonen altså 10-20 år etter at det skjedde. Ja, altså det blir historier, og det signaliserer for arbeidsfellesskapet at det skal du passe deg skikkelig for å gjøre. Sånn at dette har noen sånn ganske store ettervirkninger. Og det kan også av og til sikkert skyldes en leder som bare er litt sånn sleivet og uforsiktig, og som kanskje ikke har ment å sanksjonere, eller har ikke ment å være negativ, men så oppfattes det sånn. Det er jo ikke alltid at lederen har onde hensikter heller. Nei, det kan jo noen gang bare gå galt, sånn, uten at du har tenkt på det. Hanne, hva tenker du? Nei, jeg tenker jo det at det du sier her er jo veldig viktig, akkurat den biten her i forhold til at arbeidsgiver er bevisst på at du ikke har lov til å komme med negative reaksjoner i form for gjengjeldelse. Det er jo forbudt. Det er forbudt i loven, faktisk. Det er et forbud. Og det er jo det ekstra vernet som du snakker om. Når du har ytringer, så har du et vern når det gjelder ytringer som regnes som varsling. Kritikkverdige forhold, så har du et ekstra vern mot gjengjeldelse, uttrykkelig. Men du har det for så vidt også, i form av at du ikke kan gjengjelde noen. Arbeidsgiver kan ikke gjengjelde en som ytrer seg offentlig heller om ytringsfriheten sånn, utover varslingsbestemmelsene. Men du har et eksplisitt vern mot gjengjeldelse mot varsling. Så det er forbudt. Og så vil jeg tenke også, når du sier at det er viktig å få fram også at arbeidsgiver har jo en aktivitet- og omsorgsplikt. Han skal på en måte, en ting at du skal på en måte ta på alvor hvis du sier frem noe, men du skal også ha en omsorgsplikt for den, sørge for at legge til rette for at den som varsler ikke blir gjengjeldt, og ikke får en gjengjeldelse. Og det er også litt viktig å være klar over at du har gode rutiner og tenker seg, har rutiner for det. Så, og det vil jo også være noe som på en måte, som du sa i forhold til det med tryggheten, at du på en måte skal sørge for at det er trygt, at du ikke får en gjengjeldelse, og det er ikke bare fra leder, men det kan også være fra andre i virksomheten, at det er et trygt klima på en måte i virksomheten. Selv om du kan selvsagt møte motargumenter, det er ikke det, men at du skal føle på en måte at du blir straffet på en måte, eller føle det som noe sånn negativt, som er en gjengjeldelse for deg. Så det er et ansvar som arbeidsgiver har. Jeg tenker på i dag så sitter vi jo egentlig og snakker om alle typer ytringer. Vi snakker om arbeidstakernes politiske ytringer, faglige ytringer, moralske ytringer og ytringer om kritikkverdige forhold, det som er varsling da. Men
hvis vi tenker på at, og vi sier at noen ganger, sånn som du sa, Sissela, at det er jo ikke alltid arbeidstaker eller arbeidsgiver har tenkt å si noe eller begrense, men i noen tilfeller så vet vi at arbeidstaker begrenser bevisst. Hvorfor tror du arbeidsgiver ønsker noen ganger å begrense arbeidstakers ytringer? Hva er det som skjer? Ja, nei, igjen så er det jo sånn, da, som vi sier, vi samfunnsforskere, at det er ikke ett svar på det, men nei. men jeg tror jo at, ikke sant, det en grunn kan nok være at hvis en kritisk ytring oppfattes som støy, i en hektisk arbeid, hverdag, og særlig i endringsprosesser. Vi ser at det er mer risikofylt å ytre seg kritisk når virksomheten er under omorganisering. Da tror jeg det er en forklaring på at da vil arbeidsgiver, å nei, nå kommer hun igjen, og nå må vi diskutere dette om igjen. Det her, vi rekker ikke tidsfristene, sånn at det blir sett på som en sånn energisløsing eller ressursløsing, da, at du må på en måte ta stilling til Anne igjen som kommer med et eller annet. Og samtidig så vet vi jo også at det er jo på en måte i disse endringsprosessene hvor det er avgjørende å få inn disse kritiske stemmene eller alternative perspektivene og løsningene på ting en organisasjon står oppi. Sånn at det er, ja, så jeg tror at det der med at det oppfattes som støy og at det oppfattes som effektivitetsbremsene kan være en viktig grunn. Men så tror jeg kanskje også det kan handle om opplæring og hvor trygge lederen er. For det er jo ikke bare sånn at det skal være trygt ytringsklima for de som ytrer seg, men det må jo også være ledere som er i stand til å ta imot mot dette her, og forstå at kritikken som nå kommer handler ikke om kritikk av meg som person, men om hvordan vi for eksempel forvalter ressursene her i denne virksomheten. Så det er klart at jo tøffere hverdag disse lederne har, og særlig kanskje på mellomledernivå, som står ofte i en sånn krysspress, jo vanskeligere kan man tenke seg at det er å håndtere kritikk som på en måte er av betydning, da. Fordi at du må håndtere det, og du har egentlig ikke tid til det. Jeg har lyst til å si en ting til det. Ja, det skal du få lov til. Ja, men jeg tenker at det du sa nå er liksom viktig, fordi at det er noe med å ta saken og ikke ballen, ikke sant? Ta saken og ikke mannen eller hvem det er. Fordi at det er skille mellom at du skal på en måte følge opp det som sies, det er om det er smått eller stort, men ikke på en måte ta den personen som har kommet med det. Jeg legger en bitteliten ting til det Sissel sier. For nettopp det du sa om lederne, som kanskje strever med sitt eget, og så da kommer en ansatt og skal ytre seg, da er det kanskje ikke så lett å høre etter, eller høre godt, høre nøye på hva den ansatte sier. Vi har faktisk en forskningsartikkel fra 2014, tror jeg, om ledere som ikke nødvendigvis føler seg trygge på sin egen utførelse, altså i sin egen rolle, som da blir voice aversive, som rett og slett ikke blir så flinke til å høre på det ansatte sier, og som egentlig misliker å få ytringer. Interessant. Vi skal bevege oss litt videre, og vi har jo egentlig kanskje begynt å bevege oss inn i det allerede. Det er at arbeidsgiver har en viktig rolle i det å skape et godt ytringsklima. Arbeidstakerne skal selvfølgelig medvirke, men det er på mange måter arbeidsgiver som legger premissene, da, for hvordan dette her er. Og Mira, har du noen gode råd til arbeidsgivere som vil styrke ytringsklima positivt, slik at de ansatte tør å ytre seg? Ledelse, ikke sant? Så for det første, deltagende ledelse. Ledere som praktiserer deltagende ledelse oppfordrer sine ansatte på en klar og tydelig måte til å si fra. Til å foreslå endringer, til å si fra, komme med kritiske meninger. Altså det er en klar og tydelig oppfordring, og de er flinke til å høre på disse ytringene. Vi kan også kanskje kort nevne ydmyk ledelse, der ledere er faktisk flinke til å innrømme sine egne feil, innrømme sin egen usikkerhet, og da opptrer de som rollemodeller overfor ansatte, som da forhåpentligvis kan følge deres eksempel, og kunne påpeke styrker og svakheter ved det ene og det andre i organisasjonen ved organisatoriske prosesser.
Og så er det da som vi egentlig har vært innom og nevnt, at det kan se ut som om arbeidsgivere, altså ledere, ikke sant, trenger mer kunnskap om hvor langt er det arbeidstakers ytringsfrihet på arbeidsplassen strekker seg. Så rett og slett litt mer kunnskap om de juridiske rammene der. Og da kommer vi til det å utdanne ledere. Hvordan er det vi utdanner ledere? Hva slags, altså til og med pensum, ikke sant, på leder og i forbindelse med lederutdanninger. Og da kan det kanskje tenkes at det kan være nyttig å for eksempel innføre, altså arbeidsmiljøloven, og inkludert om ytringsklima, som en obligatorisk del av deres pensum på høyskolene, handelshøyskolene spesielt, for det er der vi vet at de fleste ledere i dette landet hentes fra. Ja, for det er jo kanskje sånn da, at det er mange arbeidsgivere som på en måte slår ned på lovmessige ytringer med grunnloven, som du viste til, uten egentlig å være klar over det. Det kan tenkes. Så opplæring. Vi skal gå videre igjen, og vi gjør det nå med et eksempel fra virkeligheten. En lørdag morgen for cirka ett år siden satt jeg og leste et debattinnlegg i Stavanger Aftenblad. Debattinnlegget handlet om bokomslaget på den nye boka til Hadia Tajik, som var skrevet av fakultetsdirektør Caroline Høybo på Universitetet i Stavanger. Og hun skrev blant annet: «Det rålekre fotografiet av Tajik skal ikke selge sminke eller klær, men lokke oss inn i en bok som starter med 50 sider om hvor viktig det er med fagforeningsarbeid. I så måte er det feminiserte og seksualiserte portrettet sterkt malplassert.» Jeg tenkte på det debattinnlegget som et interessant innspill, og utover det så tenkte jeg ikke så mye på det, men så eksploderte det. Som Krono her skriver, fakultetsdirektøren kom i storm etter leserinnlegg. Det ble stilt spørsmålstegn til Høybo sitt kvinnesyn, hennes holdninger og mye mer. Siden debattinnlegget var signert med fakultetsdirektør ved Universitetet i Stavanger, ble også UiS som virksomhet dratt inn i debatten. Det ble for eksempel stilt spørsmål med om Høybo ødelegger for universitetet. Og i kampens hete så kan dere jo se for dere en arbeidsgiver som trer frem og sier ja, dette var uheldig, vi skal nå ta en intern gjennomgang. Men det skjedde ikke. I stedet skrev Høybo sin arbeidsgiver og rektor ved UiS et debattinnlegg med titel «Opplyst og høvelig meningsbryting gjør verden bedre». Og i debattinnlegget så skriver han: «Selv er jeg glad og stolt over at tilsette ved Universitetet i Stavanger engasjerer seg. En kjepphest for meg er ideen om et åpent universitet, som nå er et sentralt element i strategien for UiS. Derfor håper jeg at både Caroline Høybo og andre tilsette ved universitetet vil holde frem med å engasjere seg i aktuelle samfunnsspørsmål. Dette er helt i tråd med samfunnsoppdraget, motto og strategi.» På dette webinaret skal vi ikke diskutere bokomslag, vi skal diskutere ytringsklima. Debattinnlegget til arbeidsgiver og rektor kunne tyde på at her var det høyt under taket, som vi egentlig har snakket om tidligere i dag. Og jeg ble derfor interessert i å få vite litt mer om hva denne arbeidsgiveren og rektoren tenkte om ytringsklima. Og jeg lurte også på hva hovedverneombudet tenkte om temaet. Dere skal nå få møte dem på video. Jeg tenker at det som bidrar til at ansatte tør å ytre seg, både på arbeidsplassen og i offentligheten, er at arbeidsgiver har lagt til rette for og lykkes med å skape et godt ytringsklima. Og et godt ytringsklima, det er ikke selvsagt at en har på en arbeidsplass. Det er noe en må jobbe med hver dag og på mange ulike arenaer for å ivareta, men også for å utvikle videre. Et godt ytringsklima forutsetter at den ansatte føler at det er trygt å ytre seg. At uttalelsene ikke blir fulgt av negative konsekvenser på arbeidsplassen av den som har våget å uttale seg.
I tillegg så er det viktig at en ansatte føler at det spiller en rolle at den sier ifra, at det utgjør en forskjell og sier mening å si. Et godt ytringsklima er i hovedsak arbeidsgiver sitt ansvar. Det er arbeidsgiver som har ansvar for å tilrettelegge for at ytringsklimaet oppleves trygt for de ansatte. Men arbeidsgiver trenger hjelp fra alle ansatte i organisasjonen for at de skal lykkes med å nå målet om et ytringsklima som oppleves trygt, og der de ansatte har tillit til at åpenhet, meningsbrytning og dialog blir verdsatt og ønsket velkommen. Kvalitet, uavhengighet og relevans står i sentrum for kunnskapsutviklingen ved universitetene. Selv er jeg leder for et meningsfellesskap med et mangfold av meninger, og der formidling utgjør en sentral del av samfunnsoppdraget. Med mitt samfunnsengasjement så er det veldig enkelt å gjøre seg til talsmann for stor åpenhet i vår organisasjon. Og derfor er jeg veldig glad for at i den nye strategien for Universitetet i Stavanger så står et åpent universitet i sentrum. Vårt motto er også utfordre det velkjente, utforske det ukjente. Og jeg ønsker at alle ansatte skal være med på å leve ut den visjonen i praksis. Derfor oppfordrer jeg til engasjement utenfor og innenfor universitetet, både blant de vitenskapelige ansatte og blant de administrativt ansatte. Og selv så prøver jeg å gå foran gjennom engasjement i dagspressen, i sosiale medier, ved mer eller mindre kontroversielle debatter, og jeg prøver også å ta beslutninger i det daglige som gjør at vi kan leve ut ideen om et åpent universitet og et stort ytringsrom, til tross for at den type beslutninger fra tid til annen kan oppleves som vanskelige og virkelig ikke som den enkleste utvei. Men her står det mye på spill, og hvis vi skal ivareta vårt samfunnsoppdrag og universitetenes rolle på en god måte, så trenger vi å få til et levende samspill mellom vår institusjon og omverdenen, og i den sammenheng så er åpenhet det absolutt viktigste redskapet. Ja, Mira, nå har vi akkurat hørt hovedverneombudet og rektor ved Universitetet i Stavanger. Hva tenker du om det de sier? Jeg tenker at rektoren her ser ut til å være et veldig godt eksempel på en leder som skaper høy psykologisk trygghet for sine ansatte, som ønsker å ytre seg utad. Ved at han viser at det er ok å ytre seg, det er ok å skrive debattinnlegg i avisen, og han til og med representerer en rollemodell, som han selv sier, så gjør han det selv. Sånn at ja, han er et godt eksempel, rett og slett, på hvordan man kan bidra til å skape psykologisk trygghet for sine ansatte på arbeidsplassen sin. Sissel, har du noen tanker? Ja, altså det er jo han har jo på mange måter et forbilde her, og så er det jo det der poenget som en ting er opplæring, men noe som jeg tror ikke kan overdrives, og som jo kanskje er litt kjedelig, men det er jo at man må jo faktisk trene på dette her. Det gjelder ikke å kunne lovverket hvis man ikke kan omsette det i praksis, og en ting er ledelsen på ulike nivåer, men det handler jo også om kollegiet, altså ansattegruppene, og så tror jeg også at vi må huske på, nå har det jo vært snakket om at offentlig sektor kommer dårlig ut her, men så må vi også være klar over at, eller minne oss på at i offentlig sektor så er det komplekse organisasjoner. Altså mange virksomheter i offentlig sektor i privat sektor er små virksomheter, det er oversiktlig, men i offentlig sektor så har det de store, komplekse organisasjonene, mange ulike profesjonsgrupper som skal på en måte samordne og kommunisere. Og at det skaper noen sånne tilleggsutfordringer. Og jeg tror også at man må være bevisst da, som arbeidsgiver i en stor offentlig virksomhet, er at det kan være kjempebra i en avdeling,
og så kan det være skikkelig dårlig i en annen avdeling. Sånn at dette er på en måte et sånn kontinuerlig arbeid man aldri blir ferdig med, fordi at lederne byttes ut, de tillitsvalgte byttes ut, de ansatte byttes ut, sånn at dette er på en måte et sånn slags, ja, man må drive hushold, rett og slett, der dette settes på dagsorden og diskuteres og ja, trenes på. Ja, ikke sant. Hanne, har du noen kommentarer? Ja, jeg synes jo det er sagt veldig mye bra her da, og det Sissel sa også, så er jo det veldig viktig at ikke bare at lederen, øverste leder, det er veldig viktig som du sa, at du her har du en leder som på en måte, det er et viktig suksesskriterium, at du er en leder som på en måte går foran og er et forbilde for at du signaliserer at det er, her er det høyt under taket, her ønsker vi at folk skal ytre seg, og de anerkjenner det når de gjør det også. Men så tenker jeg også at det er viktig som du sier, at det er også, ofte så er det jo grunnlinja du henvender deg til, ikke sant? Du snakker jo gjerne ikke med øverste leder hvis du skal si frem noe, litt avhengig av det, du starter gjerne med nærmeste leder, og vi ønsker jo at du skal varsle på eller ytre deg på måte på til nærmeste leder. Og der, som du sier, der kan du også skorte litt på hvor kunnskapen er, ikke sant? Og så en annen ting som du har vært inne på her, og nå hørte jo hovedverneombudet her, tillitsvalgte og verneombudene, de vil ofte være noe av de første som de ansatte kanskje tar kontakt med, hvis de lurer på, er dette noe som jeg kan og bør ytre meg om, så vil det være naturlig å søke råd og diskutere. Og da kan det kanskje skorte litt på kunnskapen, og kanskje er det litt sånn at vi har mye bedre kunnskap, kanskje noen varsling etter hvert, men kanskje ikke så god kunnskap om ytringsfrihet. Så det er forhåpentligvis, så kan vi bidra til det nå, med den debatten som er litt i gang nå. Ja, det er helt sant. Vi har vel kanskje hatt mest fokus på varsling de senere årene, og så har vi glemt egentlig ytringsfriheten. Så det. Ja, jeg vet ikke om det er noe, om dere har noen flere tanker. Jeg tenkte litt med dette med, du ser en toppleder nå som går ut, og han støtter en ansatt, men hun fikk ganske mye personhets og hets. Det jeg tenker er en sånn interessant betraktning egentlig er også at det er jo selvfølgelig lov å komme med motytringer, det skal man gjøre. Men sanksjoner trenger ikke alltid komme fra toppleder. Sanksjoner kan vel også komme fra kolleger eller offentligheten for den saks skyld. Har dere noen tanker om det? I hvert fall så er det jo blitt mye mer uoversiktlig enn for 10 år siden, for du har jo alle disse sosiale plattformene hvor på en måte diverse kommentarer av ulik hyggelighetsgrad kan komme når tid så helst på døgnet, som jo er veldig vanskelig å kontrollere, i hvert fall når det gjelder utenfor organisasjonens grenser. Og så er det jo det som du er inne på, at sanksjonene trenger ikke nødvendigvis å komme fra ledere. Det kan også være kollektivet du er del av, som Emira også var inne på. Sånn at dette er jo på en måte et kollektivt ansvar da, for å skape et rom og betingelser som gjør at man ikke trenger å være enig, men man skal ikke ta personen som ytrer seg, men eventuelt argumentet. Og så tenker jeg også at det er veldig viktig, fordi at vi snakker ofte om ytringsfrihet og for så vidt også varsling, om at, noen ytrer seg fordi at de er uenige i en ledelsesbeslutning. Men ytringsfrihet handler jo også om å verne de litt ubehagelige ytringene. Ja. Og hvor stor er aksepten for det i arbeidsfellesskapet? Det er på en måte også en del av dette bildet som ofte tror jeg kan være vel så vanskelig. For eksempel en leder å forsvare en arbeidstager som uttrykker seg eller ytrer seg på tvers av på en måte det som er ansett som riktig normativt sett, da, men hvor man fortsatt har en ytringsfrihet. Det er jo kanskje noe å trene seg på for oss alle. Jeg tenker på det der når jeg leser noe i avisen som jeg er veldig uenig med. Og det hender jo innimellom at en leser noe man ikke er enig i. Så er det nesten ubehagelig også å lese i en avis og lese artiklen helt til slutt. For du er bare uenig. Så det er vel kanskje noe vi kan begynne å trene oss på alle sammen. Men vi nærmer oss slutten. Og hvordan tror du det går fremover, Sissel, hvordan blir det med ytringsfriheten og ytringsklima fremover? Hva fremmer, hva hemmer, hva vil vi være obs på?
Nei, i hvert fall hva som fremmer, det er jo denne type diskusjoner som bidrar til å synliggjøre utfordringer, mulighetsrom, den type ting. Så det er i hvert fall noe som fremmer det. Og så er det jo selvfølgelig dette her som Mira har vært inne på, dette her med en kultur som bygges opp hvor det er aksept for å ytre seg. Og opplæring, trening, som vi har vært inne på. Jeg tror dessverre ikke det kan, særlig den treningsbiten, den kan, tror jeg, ikke understrekes sterkt nok. Men det er jo også ting som hemmer, og det er nok det der effektivitetstakten vi har i arbeidslivet, der beslutninger skal treffes stadig vekk. Det foregår store endringsprosesser stadig vekk, og hvor det er mindre rom for å diskutere ytringer som avviker litt fra det som er på en måte det som faller sammen med den prosessen man er inne i. Så jeg tror det er en ting som kan hemme det. Og også selvfølgelig denne store oppmerksomheten som er knyttet til virksomhetens omdømme. Ja. Og som jo kanskje er noe som har i hvert fall vært veldig blitt mye mer synlig som en sånn ting som offentlig sektor er inne på, hvor man også får store kommunikasjonsavdelinger som på en måte skal forme et budskap og et image av en organisasjon. Jeg tror ikke det nødvendigvis er med på å fremme ytringsfriheten, da. Så jeg tror det at man må på en måte erkjenne, tror jeg, at ofte så er det de kritiske ytringene som bringer verden fremover. At det er noe vi må ha med oss. Og også det at arbeidslivet er en veldig viktig arena i demokratisk læring. Så at hvis vi ikke får til et ytringsrom som gjør at vi kan ytre oss uten å bli straffet for det i arbeidslivet, så er det vanskelig å tenke seg at vi skal bringe demokratiet fremover i andre sfærer. Ja, og da bringer du oss egentlig litt til det webinaret vi hadde 10. november. For jeg tenker jo det, og det har jo vi snakket om mye, Anne, hva ville vi visst, for eksempel, ingen av oss er lærere, men hva hadde vi visst om hvordan det var å være lærer i den norske skolen i dag? Hvis ingen lærere tørte eller fikk lov til å ytre seg, da hadde jo vi sittet igjen og skulle sånn lekpersoner og skulle ment noe. Det samme gjelder på sykehus og sykehjem og så videre og så videre. Så det er jo så viktig at folk kommer ut og har disse stemmene. Så at vi andre kan få vite, og også politikerne. Ja, det er kjempeviktig, og det visste jo det forrige webinaret vi hadde også. Og den lojalitetsplikten du har, den oppleves ofte som mye sterkere hvor lengre enn du faktisk gjør. Så det er jo litt her noe som jeg har med seg videre. Ja, jeg tenker også det handler om hvordan vi tenker om såkalte negative ytringer, det å komme med kritikk, det å si ifra om feil, egen eller andres. Altså, vi har en tendens til å se på kritikk, det å si ifra om feil, som noe negativt, noe som skaper bare konflikter, noe som vi ikke ønsker å ha i diskusjonene. Det handler kanskje også om å omformulere det litt, omdefinere til egentlig anledninger til læring. Når man hører om ulike potensielle eller faktiske feil på arbeidsplassen sin, hva med å tenke om det som muligheter for læring, utvikling, forbedring, i stedet for som noe som vi absolutt ikke ønsker å ha og ikke ønsker å snakke om. Så ikke sant, hvordan lærer vi? Hvordan oppnår man læring og utvikling i organisasjonen? Ja, jeg synes det er kjempeinteressant, og det er jo, vi startet jo med den formålsparagrafen, og det er ganske sterkt at du får det inn i loven, og at du faktisk har en plikt til å legge rette for ytringsfrihet. Det er et ganske sterkt signal fra lovgiver og fra myndighetene, at det er faktisk noe vi ønsker, og vi tenker at det er behov for å ha en sånn bestemmelse. Nå viser jo det som Sissel har sagt her, at det er ikke sikkert at vi er helt der, at det har gått helt inn, og det dreier seg mye om holdninger, du har sagt også. Og så er det faktisk også sånn at i forbindelse med de endringene så kom det jo inn, det var i forhold til rutiner for varsling, men det står faktisk at du skal, i de interne rutiner du har, så skal det faktisk oppfordres, arbeidsgiver plikter og i de rutinene på virksomheten å oppfordre til at det skal, arbeidstakerne skal ytre seg. Det er ganske sterkt signal. Sissel?
Ja, da kunne jo en oppfordring være til arbeidsgiverne da, at de kan gå tilbake til sine kontorer eller landskaper eller hvor man nå befinner seg, og så titte litt på de rutinene de faktisk har, som er ment for å på en måte lage rammer for hva arbeidstagere kan si og ikke si. Hvem kan snakke med journalister, kommunikasjonsrutiner, informasjonsrutiner, den type ting, og stille spørsmålet, er egentlig disse rutinene vi har her i tråd med hva grunnlovens paragraf 100 sier. Og så vil jeg også kanskje også slenge på slutten der at det handler også litt om hvordan kritikk fremmes, og det må vi også ha med her. Mm. At kritikk kan fremmes på mange måter, og det er også lurt å tenke litt på det. Jeg tror det du sa også om at vi må trene. Mm. Ikke sant? Og for det vi egentlig snakker om nå er jo demokrati. Og det er noe vi tenker at vi liker og vi vil ha og sånne ting. Men så er det litt sånn vanskelig i praksis. Og da får vi trene. Mm. Yes. Vi går mot veis ende. Eller er det noe dere tenker dere skulle ha sagt før vi avrunder? Eller er vi der? Vi er der. Ok. Da runder vi av. Takk til dere som har sett på oss i dag. Dersom dere vil vite mer om ytringsklima, så har Arbeidstilsynet, sammen med deg, Mira, laget en egen temaside om ytringsklima. På denne siden finner dere både råd og konkrete eksempler på hvordan arbeidsgiver i samarbeid med verneombud, tillitsvalgte og arbeidstakere kan arbeide med ytringsklima på arbeidsplassen. Og vil dere lære mer om ytringsfrihet og lojalitetsplikt i arbeidslivet, så kan dere se vårt webinar om dette her. Takk skal dere ha.